Ikke gå noe sted, vi er tilbake med mer fra Simpsons-familien om et øyeblikk. Like etter venter en ny runde med en av tidenes lengstlevende TV-serier, når det klokken 20 er klart for Kops, etterfulgt av den prisbelønte action-komedien Chuck 2030. Programmet i samarbeid med Nyheten tyrkisk pepper volcano, Nykla kris med kraftig lavautbrudd. Unlock your gaming potential with Coke Zero. Win a PlayStation 3 and PlayStation Move. Every single day. Play to win at CokeZeroGaming.no. Verdenspremiere fra The Fine. Forskjellige hårtyper krever forskjellig pleie. Vibekes fine hårtyper blir fort slitt. Her anbefaler jeg Protein Repair Balsam med proteiner som reparerer håret. Camilla har tørt bruste hår, derfor bruker jeg Moisture Care Balsam som gir rikelig med fuktighet. Skreddersyd til din hårtype. Den beste pleieteknologien noensinne fra The Fine. Define Hair Award. Har du Norges flotteste hår? Da kan du bli vår nye modell. Meld deg på Define Hair Award på Facebook Define Hair Care. Gatebiltreff på Vålebanen er drifting i fokus, men Morten, han sliter med å få fart på bilen. Jeg har møtt Trond, som driver Cadillac Diner i Gudbrandsdalen. Sheriffen i byen her. Sola skinner når Tom Vidar tar sin første kjøretur med sin italienske sportsbil. Det er så flatt! Så kan du kjøre hvis jeg ser på! Ja. Garasjen i morgen, klokken 10. Du skaper en sånn magisk boble, og den bobla, det er Gumball Rally. Polisen vil arge overalt, tror jeg. Det er tydelig en helikopter jeg er i luften redan. We're taking my license off me, so we need a driver. Dette er spent på oss, det er helt rått, altså. Kom. Kom. Ok. Gumball 3000 med Tommy og Morten i morgen 21.30 på Viasat 4. Det er alltid flust med landsmenn som koser seg stort i grenseland. Bli med på moroa i dokuserien Nordmenn på grensen klokken 21.30. Og i mellomtiden blir det mer Simpsons. Programmet i samarbeid med Supernudge 6000.